I understand you had a little bit of a hand setting all this up here tonight. Yeah. We're here at our arcade before the big media showcase, so we're showing off some of the games that people will see at E3, and I help put all this together. So excited. Really, really cool stuff here, and I'm excited. Very good. So I hear Albert Orchester are going to be a big theme here tonight. Orchestra. Yeah, absolutely. We have a new game for PSVR that we're excited to announce. Oh. And that is Super Hot VR. Let's check it out. Super Hot VR. Yes. Ja, det är säkert inte dumt. Ja, det passar nog bra att VR spela där. Ja. Ja, han min en i Krillbite hade spelat igenom det i VR nu i helga. Ja. Ja. Var förnöjd. Väldigt bra. Ja, fett. Her bevegelsen til pistolen var litt sånn random. Nei, det er jo hvordan du holder kontrollen. Men du må være litt stress, for det er liksom... Det er hver gang du beveger deg, så går tida liksom, så beveger alle andre seg. Stemmer. Så du har liksom ikke... Når du er i VR, så er du liksom støkk med... Eller, den er ikke helt frosse. Tida er ikke helt frosse når du står i rommet. Det går veldig sakte. Ja. Men den går raskere når du beveger deg, ikke sant? Ja, da går den vanlig speed. Så når du er i VR, så er du avhengig av at hele kroppen din står relativt stille? Ja, jeg vil tro at det er hodet hovedsakelig og armene. Ja. Men ja, det blir jo litt vanskeligere, sikkert. Ja, jeg vil tro det. Yes. Litt fett det spillet. Jeg gleder meg til å sette i gang. Super. Hva er det som skjer? Ja, det er... Det er en greie. Drømmer jeg bare. Har jeg sovnet nå foran streamen? Super hard. Ja, vi er så klart til å kjøpe PlayStation VR. Ja, du er det. Masse. Det er jo artig. I don't believe you. Ser ut som det er natt borte i LA også. Virtual sport. No calories lost. Hot VR and Spark. Two stylish games both coming to PlayStation VR. Super Hot will be out in a few weeks. Spark a little later this year. So, det var mer skittig kvalitet på denne streamen enn den forrige, synes jeg. Well, we have ikke hos meg. Ser du på streamen nå, eller ser du på... Ser du på YouTube. YouTube. Ja, på killen. Ja. Plans for the wall have been approved. Ja, det er finere her hos meg. Merkelig nok. Jeg kunne kjørt den opp til 1440p, men... Sikkert OS X som ikke liker YouTube. Ja. Hva er det for noe? Er det Tropico? Flash-emulering. Så du... Presidenten i Tropico satt på Twitter. Ja. Han hadde tweetet. Et lite politisk sleivspark. Ja, det var det. Hva er klokka? Er vi ferdig snart? Heio! Fellow Tropicans, thanks to me, Tropico is an undisputed paradise. Får vi overtid her, eller hvordan fungerer det? Vi får overtid av 0 kroner. Nice. 100,000% overtid får vi faktisk da. I accept the nomination for another presidential term. I will make Tropico even greater, even bigger, and even better. Bigly. Bigly, ja. Færest like Trump. Assosiasjoner. Ja. Det er umulig å ikke trekke de assosiasjonene. Instead of walls, I will build bridges. New means of transportation will offer great opportunities of exchange to you and our visitors. Culture and the wonders of the world to Tropico, so that all other nations will look upon us with envy.
Er det to timer den presskonferansen, eller? Så begynner om 8 minutter. Oh boy. Help me. Jeg kjenner at jeg sov litt lite. Ja, jeg har ikke sovet. Immunforsvaret mitt begynte å gi seg natt til i dag. Så altså for et døgn siden. Så jeg begynner å bli forkjølet. New developer, ton of new additions, good stuff. Exciting. Yeah. So is that it? Are we out of games? No. Actually, we've got another one here, and this is one I've been looking forward to talking about. So we have even more. It's a game that it was a massive critical hit when it came out last year. Mm. It's got a huge fan base when it launched on PC, and basically, it's something that I think a lot of fans have been dying to see for a long time. Oof, so I'm without excited. Further ado, I would say let's check out that game. Let's take a look. This summer. PlayStation owners will finally feel the rush of burning in hell. Yeah. Take my money. Yeah, it's Undertale. Undertale på PS4. Det er få spill jeg har sett som har så mange remixer av musikken som Undertale. Ja. Spilte, Mats? Nei. Jeg har hørt prating. We've got a special physical version of Undertale that comes with an illustrated story booklet, as well as a beautiful collector's edition box set that includes the game, the booklet, the official soundtrack, that includes the game. And a dazzling gold-plated musical heart locket. Oh. Ja, det var det. Ja, det er jo veldig fint da. Ja, da spilte jeg om Kato. Also coming to PlayStation Vita. Ja. Du må lene deg mer inn mot konsolen. Andrew, I never played that one. Ah, it's so good. I have played it. It is full of heart. It's charming. It'll make you laugh, make you cry. You gotta play it. So, speaking of masterpieces, I understand you're a big fan of Ni No Kuni. Yes, yeah, oh. I really sunk a lot of time into the first one. Si at de skal slippe det på PS4 nå. Eller, si de slipper det for Vita. Well, this next piece is gonna make you really happy. Ja, men seriøst, jeg vil ha Ni No Kuni på Vita, det vil jeg ha. Such a beautiful kingdom. But then, beauty never lasts. Hva var det jeg sa 11. november, var det jeg sa? 10. november. 10. november. Ja. 10. 11. Ja. Kanskje det var 10-11, og at det var 11. september? Det kan være. Nei, 11. oktober. Nei, jeg tror det var november. Ja. 10. november. Ja, jeg tror det. You will return her to me. So long. Min sola lyser heftig inn i stuen. Det gjør han ikke her. Jeg skal selvfølgelig begynne å gjøre alt rett i det her Ni No Kuni og samle på alt, og så ble jeg lei som vanlig, fordi jeg bruker for lang tid på ting. Dille for mye. Ja. Sjekke alle hjørner og lese alle bøker. Triks er bare å ha en sånn liten feeler ute, sånn at du merker før du begynner å bli lei, altså bare begynner å power gjennom storyen, når du punkter. Det er det som er trikset. Ja, det er dårlig. Sånn jeg spiller Skyrim nå, så spiller jeg det bare sånn, jeg driter i alt av detaljer jeg ikke
har veldig lyst til å gjennomføre. Så bare løper jeg gjennom storyen, egentlig. Kan du uansett gjøre det meste etter main storyen? Ja, ikke sant. Ja. Det spillet, du blir ikke kastet ut av spillet. Det er så mye innhold uansett, det har ikke noe å si. I was saving one extra thing. There was a special something I wanted to save. So, have you guys heard of PlayStation Experience? I think so. I've heard of it. It's called PSX. Show me. So, this is the thing where fans can come, they can gather, we have games that aren't out yet, they can play, we bring game developers, they can hang out with panels. It's a lot of lyd på pratingen av MS her. Ja, jeg har skudd opp litt i spillene. Gjør folk gi beskjed om det er for høyt eller for lavt? Nå satt jeg veldig ofte for å være veldig lavt. Ja, wonderful. My suggestion is... Ni folk inne på streamen. Oi, oi, oi. Klarer vi 10? Zombies. All the zombies gather together. 10. Har vi noen på Facebook, da? Jeg vet ikke, jeg tenkte jeg kunne kikke på. Jeg kan vinne. Gather together. Jeg må slutte å si det, for det hjelper ikke. Hva da? That was a really cool experience. It was special. I am so horny. People do that. What about you, Malik? For me, the second one when Sean Layton came out on stage. But then up to Lars et par gang Mats og våkna han. Capcom Cup was that year too, so. No. Knips ører, men han har beskyttelse på ørene. Burisu. He is protected. Takk en av sidevalkene, og så klemmer du til, og så vrir du. Det er dårlig gjort. Dårlig idé. Det er ikke mye snilt. Could feel it working. Ok, ett minutt til. Oh, it's happening, boys. We don't have any of that now. We'll have further details in the weeks to come. But for those who want to book travel, for those who want to like get time off, now you know. So hey folks, it has been a fantastic Now we know the PlayStation E3 media showcase. Let's go to that now. Let's go to that. Let's get ready to rumble. Let's go to the place. Where the third place. Third place. Yeah, the third place. Det er kjempebra. Any last requests? What? Oh, det er en remake. Hva sier du? Death Stranding var det, med Mats. Ja, men det var det som var før Death Stranding. Det var jo Jokeren. Det må ha vært en remake av noe Arkham-greier. Forventet at Sony skal gjøre det bedre enn alle andre, men jeg er ikke sikker på om det skjer jo. Ja, vi får se. Excitement. Overraskelser og nye IP-er er jo noe vi burde kunne begynne å forvente. Er det ikke det fra den fronten? Ja. Mye IP-telefoni. Ja, det er press på det. Åh, spillet jeg gleder meg mest til i år. Ace Combat! Kommer vel ikke i år heller. Ace Combat er vel utsatt. Du, ligger, ligger vi langt etter på streamen? En som bør, så må jeg refreshe den. Ok. Ja. Nå refresher på det å skru opp speeden til 1,5. Ja. Jeg har gjort det et par ganger. Men jeg refresher, så mister vi bare noen sekunder her. YouTube er vel ikke... Refresh, skrur den bare tilbake på YouTube. Det ser du nå, du er enda lenger tilbake enn du var. Nei. Var det? Det var ferdig i sted. Ja. Det er ferdig nå. Gjøre speeden opp til 2.0 nede på det der tannhjulet. Så tar han seg inn. What? Kjem spillen, Lars. Skal jeg gjøre det, altså? Jeg kan gjøre det. For what to hear? And here. Jeg gjør det. Det er på et svømmebasseng. Vi har på å spole det, altså. Jeg vil ikke bare spole igjen hele. Dette passer bra. Ja, dette passer dritbra. Da blir det en time, ja. Åh, nå tror jeg vi nådde... Det er MLB. Ja. Da er vi på samme. Sånn.
normal. Goddamn. Begynte han å buffre meg i gang her. Jo lenger frem du jo mer ja, han buffrer, ja. Ok, here we go. Full screen, Lars. Så det Tom. Godt å se du holder vågen. Velkommen til streamen. Tom, hva Tom? Big Hurt, 360. Tom sitter og venter på noen singleplayerspill, tenker jeg. Ja. Jeg tror Ni No Kuni 2 holder massevis. Oi, det er noe sånn weird instrument. Det er jo Ronny, ja. Det er Ronny som bare må refreshe streamen. Var det det? Bare venner. Det er masse indisk instrument. Hvilke spill er det? Ni No Kuni. Yonkato, du må... Slutt å mase det, jeg klarer ikke å konsentrere på. Nei, men ingen som hører hva du sier. Hvilket spill er dette musikken til? De skal lage et Big Lebowski-spill. Yes, det er nok Sitar Hero, ja. Journey 2. Ja, jeg tenkte på det. Oi, Journey 2. Journeyer. For en tanke. Journeyer, ja. The most journey. The journey back. Prince of Persia, kanskje? Ja. Ja, men det er ikke... Det er jo persisk. Fan. Vet ikke. Jeg bare... I'm just spitballing. Ja. Ut og bare. Assassin's Creed India er allerede ute. Den, hva er det diamantsymbolet der? Ja, jeg tenkte på det. Det gikk igjen veldig mye. Ja, jeg tenkte... Her skjer det ting. Okay. Det er noe jubel. Det var noe våpen, ikona, symbolet. En sai og... Tenk om Bethesda annonserer Skyrim 6 her. Nei, Elder Scrolls 6. Det har vært... Det kommer aldri til å skje. Tomb Raider? Kanskje? Ja. Lost his task. We find these symbols. Lara. Eller... Uncharted. Hvem er det? Er ikke det jo det er dama fra Uncharted? Uncharted. Yeah. That's supposed to happen? I don't know. Har du dama vært med i andre Uncharted-spill? Ja. Welcome to downtown Halabadoo. Er det dama til Nathan? En av de mange Aldrig. Dame til Nathan. Oh. You want the task? Akkurat når jeg ser den, så vi jo i fjor. Ja, jo, ikke det. Collector of antiquities. A parasite. Who exploits us? Nei, hun drev snakes her rundt i fjor. Ikke det? Ja. Så ingen, dere så det ikke på E3 i fjor, fordi dere så det på PlayStation Experience. Ja, det gjorde det. I must admit, you are quite the schemer. Okay. You were going to sell me out, weren't you? Or history with the Saab made you the obvious choice. Hva er det? You lie to my face. Cards on the table. I need your help. And if you want the tusk, you need mine. Guess the limpet can't change his spots. Har andre damer vært med i Uncharted? Nothing about me. Ikke som jeg kan huske. Now the casualty of war. Don't!
Det er så mange uforglemmelige karakterer i den serien. Er det ikke vel, Jon Kato? Kan det være hun som var leder for den der piratgjengen? Var det hun? Hun bare dro på slutten i. Ja, kan være det. Ok. Ja, nei, jeg vet ikke heller. Nei, ja. Ok, grei start. Det var ikke mye moto på scenen, men ok. Jeg håper de viser noe mer fra det spillet enn bare en kort filmsekvens. Kan det? Oi, det begynner å sne i salen. Ja, ja. Da er det vel God of War, type. Ja. Den var kjapp, må jeg si. Nei, ja, det er Gorilla, er det ikke det? Gorilla. Ja. Det er Horizon Expansion, ja. Few dare trespass here. Those that do seek the glory of the hunt. Spirit Headgear. My hat is the greatest. In a land like no other. But they never find glory. Only death. I'm not here for glory. I'm here for the mountain. For answers. Then you must face the beast that guards it. The Frozen Wilds. Vi som har 100% av Forza Horizon må vel spille det der også. Ja. Jeg har spilt 100% av 10 minutter av det spillet. Good effort. Jeg gleder meg til å spille det. Hvem er det? Bent? Det har jeg gjort. Come on, get him inside. What happened? Got hit again. Squatters off the highway. We've got to get some men together, go after them. Er det der zombiespillet? Hvor du spiller de bikerne? They've got Manny. Ser sånn ut. Husker ikke hva det heter. Der du driver med sånne her... You sent Manny on a spot. Real shooting. Det er sånn zombie horde. Ja, det er... Ja. Det er sånn crowd control spillet, ikke sant? Det ser veldig kult ut teknisk sett og sånn, men jeg ser for meg at jeg aldri vil klare å replikere den måten han spiller det på i demoen. De har litt mer ressurser enn i The Last of Us. Ja, det er grønne skrøy. Åh, kom her! Oh, crap. Come on, son! Hei, sånn. Let's do this. Yeah? Bandit, da. Bandit. The road. Trykk X. Quick time. Oi, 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 oi. Red wedding. Han eskalerte. Red wedding! Oi, gnarly. Den var kjapp. Ja, han var ikke veldig motstandsdyktig mot å bli kvelt. Han hadde kols eller noe. Det var Achilles-helen hans en. Ja. Svag hals. Pinglete stod ut på hodet. Ja. Kolsy boy. Det er som det, hikker her, altså. Detective Vision. Ja. Oh my god, no. Batman Vision. Ja, ja, det er greit. Og så kommer wave after wave of zombies etter hvert. Vi satt på møte, ok, vi kopierer alt, bortsett fra at vi putter inn waves med zombies. Ja. Det går bra. Det er jo nektelig pent, da. Det er det. Vakkert. Days Gone heter det. Ja. Oi, se på scenen. Oi!
nice. Litt performance art. Dette er mennesker de har fanget på E3-messa og... Et kult kinokonsept da. Lage en sånn 4-5D-kino med sånne ting som dukker opp underveis i filmen. Mellovision. Han har dårlig perception. Ja, han får snubble i alt da. Laken her. Gjemmer seg i busken. Ja. Sender en dude opp, som jeg hørte det, og alle de andre blir igjen og ser en annen vei. Åh, oh, han segala han. Ja, han gjorde det. Rett i bjørnesaksa der. Nei. Har dere sett den her Key & Peele-sketsjen? Med sånn knekke ryggen, knekke nakken bakfra. Den er fantastisk. Ja, jeg må se. Er det veldig lett å knekke nakken? Ja. Hvilke andre spill har de her Bend Studio lagd? Nei, kanskje ikke. En quiz? Nei, de har laget... Det er veldig kjent for Bubsy 3D i 96. Bubsy 3D, ja. Nei, kjent for det er jo Siphon Filter-serien. Og de som lagde aldri. Hvilken serie? Siphon Filter? Ja. Ah, ja. Ja. De originale Siphon Filter? Eller de der PlayStation 2 og... 1, 2 og 3 på PlayStation 1 og... Alright. Omega Strain, Dark Mirror og Hunt Shadow. Det har de jo en liten legacy. Jeg digger 1 under 2-en i hvert fall. Easy, fellas. Jeg bare misliker det, jeg spiller mer og mer. Ja, det tikker mange bokser. Surfer på forum, det holder med lyden for meg, fordi jeg skjønner hva som skjer. Ja. Jeg synes det hadde vært litt kult hvis det var, hadde vært hvis det faktisk er 5 forskjellige måter å løse det visionet her på. Men det ser jo ikke sånn ut. Sons of the Walking Dead. Oh, God. Take that. Hi, Manny. Hey. So, do it. Yeah, you do. Oh, come on. I wasn't gonna let him kill you. Besides, who the hell else around here knows how to rebuild a carburetor? Den bjørn der. Ja, ganske nesten. Awesome. Sånn til bjørn. Jeg venter et brev fra PETA snart. Hæ? Var det noe å tilbe? Ja, det er Sean Layden. Han er ekkel. Han har heldigvis på seg ikke t-skjorte som er smål. Som en tryllekunstner. This is your 2017 Connors. Ta et kort trick. Ser ut som Ricky Gervais. Naughty Dog Gorilla Band Ricky out Gervais. Of control. I thought this opening was completely insane and because I had to walk under zombies to get on the stage just now. Han her som hater retrospillere, så. We're glad to be here. We'd like to be here. We have a full show ahead of us. Ja, hvis ikke det var en art. Let's just
agree that we love games. Så han har ingenting han skulle ha sagt i PlayStation-systemet. It's all about the game. Sony generelt som hater det, tror jeg. Oh, ja, han der, ja, som det han som mente... 2016 was no exception. Bakover kompatibilitet. Is now a real consumer product. And our consoles are more powerful than ever, offering 4K and HDR options. We'll take it home for that. With the launches of PlayStation VR and PS4 Pro, PlayStation once again stood at the forefront of bringing these technologies to the world of interactive entertainment. And now, in 2017, it continues to be all about the games. Når du ser den i... Jeg vet ikke hvorfor det slo meg. Han har stor kode. Ja, det var noe sånn der tommeliten over den. Neo. Resident Evil 7, MLB The Show, Persona 5. Det veldig stygt å kritisere hvordan folk ser ut, men jeg klarer ikke å være det. Plus, det var litt sent. Dette er det du får klokka 3:30 på natta. Ja. Really? That's the plan, right? You will see tonight that Worldwide Studios is bringing you the exclusives you want. And through our strategic partnerships with third-party partners, PlayStation is home to all the biggest and best franchises in the world. World of Warcraft, Counter-Strike. Thank you all our fans, all of you, for your support and for making PlayStation one of the most loved brands in the world. Han betenker seg om emo. And thank you all for being here tonight. As we open E3 and celebrate the world of games, this week is our web portal. We have a web portal this week. Live.playstation.com will serve as the home for hours of programming, including developer walkthroughs, Q&A sessions, in-depth conversations, and so much more. But tonight, let's recognize the art of gameplay with a showcase of the most anticipated titles here at E3. So, without further ado, let's get back to the games. Hva var det egentlig han sa nå, liksom? Hvorfor kom han på scenen? Before I step off, det er velkommen. Det må jo være en god vers. Share with you now a title that has a rabid cult following around the world. Drap han. Drap han nå. Please enjoy. Thank you, sir. Den røde pinnen han sender, ja. Det et eller annet med den. Det var en fin, fint lokale de var i. Mm. Det er mye større ut på skjermen enn det egentlig er. Ja, ok. Det er ikke så stort. Det er ganske stort, men ikke så stort. Det er Monster Hunter. Det var et svært våpen han hadde på ryggen. Ja. Veldig Monster Hunter-våpen. Ja. Mm. Ordimensionert. Det er i hvert fall japansk. Jeg synes hun lagde av Bane eller noe. Og til PS4. Ja, det her må jo være... Monster. Er det Monster Hunter? Ja. Mm. PS4, det er jo, ja, det kommer jo etter Switch og ja. Nest. Det var noe svette veldig mye. Hva er det som fikk ut av den? Jeg hadde lyst til å spise. Oi. Tok på å lage det seg en ghillie. Bra kamuflasje. Ja, den var awesome gilly. Oi. Oi, oi, oi. Kan ikke lukte den i det hele tatt. Monster Hunter løper. Mm. Så livredd ut. Ja.
Monster Hunters. Oh yeah. Det har ikke vært noen konsolversjon av... Altså, det en konsolversjon. På Wii. 3G, hva synes du? Det har bare vært på 3DS og sånn. Ja, det har kun vært på 3DS de siste 5-6 årene. Ja. Her må du. Så det er gud. Sånn du lager mat i spillet. Altså, er det sånn melodi, så må du trykke nøyaktig når melodien er ferdig, eller så blir kjøttet understekt, eller... Obnoxious. Spilte jeg ikke noen Monster Hunter på Wii U-en min? Ja, var det kanskje der. Jeg tror 3G kom ut der også. Men det er det samme på Wii. What is this? Er det noen remake av noe sånt her? Remake av Last Guardian? Nei, det var faktisk ikke langt unna. Shadow of the Colossus? Yes. Det er litt gøy. Okay. Bluepoint Games har bare laget remakes. Ok. Det var de som lagde Shadow of Colossus remaken til PS3. Da har de fått gleden av å lage Shadow of Colossus remaken. Jeg er sikkert en utrolig motiverende jobb å jobbe der. Fullføre prosjekter, så er det bare å gå rett i gang med samme prosjekt med litt høyere oppløsning. Ja, men jeg tror de er flink. Det er det. Bluepoint. Ja, jeg tenker bare på motivasjonen. En dag, min gutt, sier han. Nå kan du snart spille et spill du har kunnet spille to ganger før, bare neste år. All biological life must be exterminated. Er det ikke ferdig? Jeg trodde det var det Battle Royale. Doctor, get us out of here! Det er Marvel vs. Capcom. Ja. Ja, riktig. Ja, det er jo litt kult. Ultron Sigma has two of the Infinite Six. Gamora, we have Thanos. He raised you as his own. Convince him. Have you come to beg for my help? You have no choice. Help us. Release me, and I will give you what you want. Give us cause to trust you. Help us to find the Infinity Stones. Very well. The Stone of Power lies at the heart of no world. Bear witness to the death of your world. Zero? His core routines have been rewritten by the Grandmaster. Nova, Major, get to the core. The Time Stone has concealed itself beyond time. Valconda needs its key. We had a dream. Our two diseased realities united to form a single perfect universe. Will you not bow before your god? You are no god. You'll have your diversion. Make it count. No, wait! Ninjas.
Dante. Ladies come out to play. Be good. Ebony, Ivory, care to dance? Hva er det, en Rocket Raccoon, ikke? Rocket. Løst etter Beatles-låta. Rocky Raccoon. Beatles Knowledge, midt på natta. Det er jo en fet låt, har du ikke hørt den? Rocky Bams. Nei. Rocky Raccoon på White Album. En western-parodi. Hva er dette? Skal vi til Russland? Sovjet. Litt kjedelig show hittil, er det lov å si det? Eller, det er helt ok da, men... Det er i hvert fall bare spill. Bare spill jeg ikke har sett før. Det har ikke forandret livet mitt. På noen måter som helst. Nei, fuck de. Det har ikke blitt sugt. How dare they? Endelig Call of Duty. Sledgehammer, ja, der kom Call of Duty. Call of Duty, boys! Hvilken superkjendis spiller bad guy denne gangen? Ubisoft visste jo at hvis du helt oppnår charmerende utviklere, så får man kanskje litt lyst mer å like spillene du får se. Ja. Det pleide jo å være gøy med Call of Duty, da. Way back jo, when. Jo, men så kom det 300 spill som lignet. Ja, ja. Pluss 300 Call of Duty. Ja. Nå buffer du oss med. Ikke her. Her er det perfekt. Ja, det var litt buffering her, da. Ja. Men det er bare 165.000 og sånn. Det er 165.000 som ser på YouTube. Det var over 2 millioner som så på den Microsoft-presskonferansen. Ja, det var vel fordi det var én stream på Mixer, eller hva det heter. Jo, men de var andre steder også. Vi kan ha litt med klokkesletter, ja. Ja. Maybe. Nei, Call of Duty mistet meg når det begynte med sinnssykt mye sånn jetpacks og... Ja, ja. Crazy, så jeg ikke... 2152. Ja, ja. De da røyker der fremme. De sendte de smoka ut publikum. Yes. Oh, shit, hvor mye røyker det var. Det skal se litt sånn blurry ut på skjermen, sånn som det gjør i VR. De toglegger skjermen for at, ja, for at det skal se bedre. Skyrim VR. Ja. Ingenting som å si det 100 timer pluss i VR. Nei, nå er det mye hiccups her, altså. Ja. Jeg får bare ta det som en del av det smertefulle livet jeg lever. Ja. Existence is pain. Ja. Vi tjener mye mer enn det vi får. Nei, Sony må ikke... Hvorfor viste de... Hvorfor testet spillet? Det er til PlayStation VR. Ja. Ja. Men de kommer jo sikkert på... Ja, kanskje det bare er på PlayStation. Jon Kato, du som er erfaren med PlayStation VR. Hvordan er det med sånne spill? For VR, sånn der du skal sitte i... 100 timer. Jeg har en jomfru hvordan det er å ligge med mennesker. Så det er nyttesløst. Må bare prøve. Prøv selv. Herlig.
Det er som å spørre en jomfru hvordan det er å ligge med noen, var det du sa? Boys. Mm-hmm. Enda mer VR. Det jeg spurte om, Yokato, var om sjangeren egner seg for VR. For det slår meg som noe som... Hvis de tar ned tempoet ditt, så går det bra. Altså, du må spørre Fossum. Fossum har hatt sånne 10-timers session i VR uten problem. Ja, riktig. De sier at det viktigste er at spillet tweaker, altså du har høy stabil FPS, og at det ikke er sånn wonky kamerabevegelse. Det er det som gjør at du blir uvel. FPS og veldig en-til-en bevegelse, og at det ikke går fort hvis du skal bevege noe mens du står i ro, at du ikke løper av gårde, sånn som vi... på et rolig tempo. Ja. Som Skyrim gikk mye saktere, så de har nok tilpasset det mer. Er det et VR-spill du ser fra siden? Ja. Det er et veldig kult plattformspill i VR. Du ser bakfra hele tiden. Ja. Det er det. Og så ser hemmeligheten på siden og sånt. Nei, men de har ikke gitt opp VR da. Det er jo litt morsomt. Ja. Nei, men gikk ikke det mye bedre enn forventet? Solgt over en mil, så de har jo et publikum, så de må innfri til. Star Child. Det er fremdeles kø hver gang det kommer nye. Det er en 2001 prequel. Ja. Det er kø i Japan hver gang det kommer nye VR-ting. Ja. Jeg tror ikke det gikk så dårlig med VR faktisk på PC, eller? HTC driver jo å lage Viv neste generasjon. Men for oss som ikke har VR og ikke gidder å kjøpe det, så er jo det her super uninteresting. Er det bare at det blir litt billigere? Litt lavere terskel? Jo, det er et poeng. Ja, pris er viktig da. Hva koster PlayStation VR? Det kommer litt an på hva du regner inn da, kontrollere og sånne ting også. Ja. Finns det ikke en sånn pakke? Det vet jeg faktisk ikke, jeg tror ikke det. Du må ha PlayStation VR 4,5, og så må du ha kamera og kontroller, så altså, det kommer fort opp i 6. Okay, ja, det er litt penger. Er det ikke mye mer enn 6000? Det er ikke PlayStation VR, nei. Ja, men når du... Ok. Men nå skal vi regne på da, og komme opp i noen idiotiske priser. Ja, det er sikkert på PC, HTC og Oculus. Nei, det var PlayStation VR. Lars. Her er Lars. Her har du... Iske i Final Fantasy 15 VR. Her er killer appen til VR. Nei, det er jo å miste mange sluka i Final Fantasy 15. Så dere hvor det så ut som at publikum kjeder seg da vi fikk se det? Ja, de var ikke helt solgt. Fisking i VR, det er en god idé. Det er avslappende og deilig. Ja. Kaste ut og sveve inn. Det er jo ikke avslappende, det er jo bare svær. Monster of the Deep. Det er et vanlig fiskespill. Se for hva den er. Tenk at det finnes hundretusenvis av gamere rundt om i verden som bare sitter og benker seg for å se trailere. Det er som å gå på kino for å bare se trailere. De produktive, de er supermassive games. Ja, de bare pumper ut VR-titler. Ja, men de er jo også, det er jo de som hadde Until Dawn, og de hadde jo det der pre-show-spillet. Ja, det der avstemningsspillet. Oh shit, hvor mye det er! Ja. It's like reading a book. Det gjør de ved. Åh, det gjør det sårligt. Au! For en baby.
Se på VR-spillet, Lars. Se på den søte musa. Er det Stuart Little? Ah, faktisk litt søt. Han har Nature Gauntlet. Se på han! Oi, det er jo en... Hva er noen de der igjen? Det er jo de der... Spirit of the Forest. Spirit of the Way? Nei, hva er det hette denne filmen? Jeg vet ikke hva du mener. Mononoke? Spirit of... Ja, det er Mononoke. Spirit of the Way, ja. Det er det jeg har om. Eller er det ikke Mononoke? Sikkert. Der de er ute i skauen. Ja, det er masker. Se, han har et lite sverd! Ja, Big Hurt, ja, at det kunne vært Nim, men det er ikke det rotter og mus. Moss. Ja, det så noe bedre ut enn Bravo Team, eller hva det er hette til forrige der. Hyggelig. Ja, så det. Tror jeg de må gjennom goodies til publikum. Trenger vi noen giveaways i kanalen her? Ja. Ingen får lov å komme på scenen i denne pressekonferansen. Er det vann? Det er nautisk tema. Det er Assassin's Creed for tredje gang. Ja. For the war. Moske. Han rodde til Norge. Yes. Oh yeah. Nå våkner publikum litt. Are you gonna do it? God of VR. Jeg vet ikke grin. Shit. Det skulle jo ingenting til for å få publikum til å juble, for de har fått seg drit nå i 20 minutter. Jeg liker at de rebooter denne serien. Det var skulle halshøye ungen der. You think I'm weak because I'm not like you. You do not know everything, boy. No. But at least I know the truth now. Hva dere tror om at han Kratos dør i prologen av spillet? Hang on, boy! Okay! The truth. Som far så sliter jeg med å forholde meg til de her dårlige forsøkene på å fortelle sånn far-historia i spillet. Kjenner du deg ikke igjen? Nei, ikke det helt tatt. Veldig søt og kunstige greier. Ja. God of War er ikke realistisk. Nei, God of Sparta. Du har jo se på film som The Road, for eksempel. Det klarer jeg å relatere veldig til fart og beskyttelsesgreier og sånt der. Men i Horizon er farsgreier i starten. Wait here. Du tenker bedre writers. Men det ser litt mer sånn fighting teknisk sett, så ser det jo litt mer ut som Batman nesten, at de har lagt opp det der. Ja. Kulere sånn gruppekamp da. Viktig med stunts og sånt. Ja, og tettere kamera og... Ja. Men hvorfor er han kidden med der, liksom? Er vel... Han har vel ikke noe valg? Ja. De har hørt på Anita Sarkis i en av de, og det er bare, å nei, vi kan ikke ha det. Kan ikke redde damer hele tiden. Du må gi dem et barn. Det er ikke noe farlig slått enda. Oi, humor. Det var faktisk litt humor. On our journey, we will be attacked by all manner of creature. Fake perspective. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy.
Close your heart to their desperation. Ganska brutal. Close your heart to their suffering. The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior. But not everyone is bad. Mother always said to be open to those who can help. Who you were before doesn't matter. This boy is not your past, he is your son. Det kommer nå før jul, garantert. Tiden med et stort monster. Ja. De 500. Ever bet against... husker du Lars vedda mot? Ja, da blir Trump-president. Kommer før jul, men jeg vet ikke. Er det Midgard? Nei, kan hette han her? Ormen. Midgards Ormen. Ja. Falkor. Falkor, Jusa. Tidlig 2018, sies det. Render balls. Early 20. Litt skuffet over at det ikke er live orkester. Ja, de hadde de enderen. Det var det vi fikk. Hvor lenge siden de annonserte denne spillet? Så det var folk som high-fiver nede i publikum. Yeah, woo! God War followers. Nei, klar for God War. Da blir det David Cage, tenker jeg. Wesley Snipes. Jeg må være David Cage. Jeg tror det. Gjør sånn her det. Snille robotene har blåring av de onde røde, eller hvordan? De melfunksjonene, så blir den rød. Ja. En bra funksjon. Ja. Mm. Og hvis de er seksuelt opphisset, så er den grønn. Hvis ikke han Kars er så ille, jeg har hygget meg med nesten alle spillene hans. Ja, jeg har rundet alle spillene hans. Ja, samme. Det er veldig greie spill å runde. Han er jo pretensiøs fucker, men helt enig. Det er jo underholdt. Synes det der spøket som spillet var undervurdert. Tror ikke det kommer til jul, siden det var julestemning i spillet. Er dette liksom sånn realisering av den der første traileren til Heavy Rain? Det er intervjuet med hun der robotdama. Det hadde ikke noe med Heavy Rain. Ja, det var bare... Nei, jeg vet det, men dette ser jo ut som det er nærmere på konseptet da. Ja, det er det. Nei, han blir gul. Mr. Data. Rødt lys. We gotta go. What? We can't just leave our people behind. It's too late. If we stay here, we're gonna get shot. North, our people need us alive. There's nothing else we can do. Morgan! Det er skikkelig litt når det er litt sånn dramatikk, når det kommer den der tunge bassen, er det... Og så en slow motion-effekt. Ja, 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 ja. Det. Det er sånn her, du kan ta 7 ulike valg og bla bla bla. I'm gonna send the humans a message. Thank you.
My name is Marcus, and just like you, I was a slave. But then I chose to open my eyes, to take back my freedom, and decide who I wanted to be. Now I have come to tell you that you can be your own masters. We're with you! I'll follow you, Marcus! I'm with you, Marcus! I'll follow you, Marcus! We are all individuals. Ja. De har programmerat alla att göra en Jaktikon. We interrupt this broadcast with breaking news. Police report that pro-android graffiti was found in the neighborhoods of CyberLife stores. Given the facts, it's pretty clear these attacks are going to be deeper than the message. Ja, taggarna är ben. Different locations were hit in what seems to be a coordinated attack. This is an alarming situation. Could our machines now be turning against us? Violence is the only language humans understand. Play gameplay. Running eller action. Vandalized and set alight, leaving many Detroit neighborhoods in chaos. We're getting reports that hundreds of androids have been stolen from cyber. Spoiler, hela driten här. Får vi snart se hela slutten. Roll end credits. Få se slutten hvis du runder det 100%. Hva sier forumene, Jon Kato? Den bassen kommer hele tiden. They're coming. Here come the drones. North. Wouldn't be Detroit without riots. They slaughtered them like animals. Are we going to see any gameplay? This is gameplay to David Cage. Nettopp. Holy balls, den var lang, den trailer den her. Nå begynner nærmest 5 minutter. Ja. Oi. Oi. Execute. Åh, nå viser de alle mulighetene her, ja. Do nothing. Spare. Lick gun. Insert. Insert gun into anal cavity. This is our story. Det er egen ending for det, Mats. Retro IT. Dette, ja. Okay, IT-selskap. Klokka er 4, så det er lov med alt, sånne. Ja, ja, ja. Alt er morsomt nå. Ja. Alt er lov. Jeg er så synd på de som skal høre på dette i morgen. Må ha sånn disclaimer. Ja. Bungie. Bungie. Destiny 2, liksom. Bungie. Oi, se på han der. Hvem er det? Takk skal du. Han så helt vild ut. Ja, men... Marsen, men. Ja. Så ut som en Sith. Kabal. Kabal, du er sikkert, ja. Han var voksen. Tom sier, hva skjer med søvnig publikum? Det virker som ikke de har mikket opp publikum så veldig mye, faktisk. Altid når jeg har vært på Sony sin greier, det er masse jubel og sånt. Ja. Men, Jeg var så, sånn dårlig. Ja. Men det er jo litt kjedelig, da. Åh. Eller er det bare med? Hva da? Dette? Ja, sånn totalt. Totalt, sånn jo. Hjelper jo ikke på at vi er ganske trøtt. Nei. Vi ja. Som blankkjører inn i mange sånne sharp spill. Ja. Ja.
Ja, og du mangler noen som kan gå og si noe og være litt menneske på scenen. Borealis, nytt våpen. Icebringer 2-0. Aha. I'm ready. Please welcome back to the stage, Sean Layden. Is he Breaker? Breaker, hva det? Nei, kommer han igjen. Jesus Christ. All right. Skal vi bruke tida til å spille litt i dobbel hastighet og hente oss inn? That was quite the roller coaster ride for the last 60 minutes. Veldig god idé. 2X. Thank you so much. 2X. The future is here and is now with PlayStation 4 Pro and PSVR. Well, jeg klager en halvtime, Lars, på at det ikke er noen folk på scenen, og så når han endelig kommer ut, så klager han. Ja, noen andre enn han. Hørte jeg True Exclusive. Sånn, da er vi på normal. Da er vi janket tilbake i normal. Enjoy the ride. Og se uttrykket på han, dude. Oh, wow. Han som holdt mobil. Far out, man. Ja, wow. Dødsrått. Fisk Towers. Og så stopper det. Marvel. Spider-Man-spill eller noe? Ja, Spider-Man? Ja, men det er ikke så dumt. Er det liksom det vi skal avslutte? Boy. Nei, jeg tror ikke de avslutter. Avslutter? Åja, oh, det finner å nærme seg. Så let me leave you with. Åja, oh, sa han det. Ja. Fint at det buffrer som en gal her da. Det er jo insomniak da. Ja, er det det? Yuri, I'm here. Det var jo de Tony Hawk-folka som lagde det i begynnelsen. De lagde noen veldig bra Spider-Man-spill på. Altså, et bra laget Spider-Man-spill kan være kult. Ja, på PlayStation 1 så var det et par veldig kule. Her er jo ekstremt Batman. Ja. Ja, men det er... Med alle de ledgene du kan gjemme deg opp, det er akkurat så Batman. Det er fint. Mer av det. Skin mod til Batman. Det var fet den innpakningen. Jeg vil ha et Spider-Man-spill hvor du kan skyte edderkopper ut av hendene og skrive med vettet som folk. Mm-hmm. Bare høre skrekkhylene deres. Ja. I det at de blir dekket av levende edderkopper. You don't need to kill us, too. Fisk's territory is ours now. Not today. Spider-Man! Tell the boss Spider-Man. Mm. That's a rally match. Mm. Får sånn warning også når de skal skyte eller gjøre noe skummelt. Alt er kopiert fra Batman, men jeg lov det. Ja, det funker sånn. Ja. Hey, Willy. You. Finn. Nice jumpsuit. Slimming. Willy som fisk. Wait, the demons. Who's their leader? Keep my men alive and maybe I'll tell you. Saving bad guys. Hører om det, han er kidden som har stemmen. Not how I thought today would go. Jeg vet ikke helt hvordan han høres ut. Han hørtes litt ung ut. Så han la han gå der. Han la han bli drept. Det er Dark Spider-Man.
Hey, big guy. Bye, thug. Big thug. Got some combo meter, right? Is that a Higgs field? That's actually really cool. Combo breaker. Fisk, your men are safe. Your turn. Who runs the demons? You're about to find out. Check the roof. He's here. What the? Take her. Rädda liv. Prioritera reklam. No. Är det en cutscene? Vad jag tror. Ja, jag går stack. Galskap. Ja. De burde vise på sånn enn det, hva skjer hvis du ikke trykker. Ja. Er det der? La oss spole tida 10 sekunder tilbake. Sånn, prøv igjen. Nå klarer du sikkert å trykke. Du slapp kontrollen for det var en cutscene, og så kommer det en quick time event. Feilet du. Ganske immersive breaking, det greia der. Ja, det rart at det fortsatt en ting i 2017. Løst. Her er det også sånn at hvis du bommer litt og det helikopter kommer for langt unna, så er det spoler tida 20 sekunder tilbake, ja, så prøver du på litt. Working on it, Yuri. Too close. Ikke er Bloodborne. Vi skulle jo se Bloodborne 2 her, hvor blir det? Ja. Hvor? Straks. Det skulle han ikke lage en helt ny IP også. Godborn Kissing. Vi snakker om å ha noe Kingdom Hearts 3 greier, har vi ikke sett noe. Final Fantasy har vi ikke sett. Snakker om at de skal ha noen store japanske greier. Kanskje det er Shadow of the Colossus og Monster Hunter. Is this the flight to Newark? Smart. Why are you doing this? Because no one else will! Lee, this is crazy! This isn't you! You don't know me! Need a plan. Need a plan real fast. Guess this is the plan! Let's kill some people. Come on, Pete, you got this. You got this, you got this, you got this. Please don't screw this up.
Mr. Lee? Markedsundersøkelsen har sikkert sagt at Spider-Man er the shit! Kommer jo ny Spider-Man-film. Ja. Så er det vel en Sony-film også, ikke det? Jo, de har fortsatt jerngrepet på den her stakkars franchisen. Ja. Ingenting blir det nå. Hit det taka-spill. En mur. Er det bare avslutningsvideo? No. Åh, oh, shit. Det var en weak sauce, play. Ikke helt, It's supposed to happen? Rupp, I det taket av Miyazaki I spill. Rupp Sony. Det nå du begynner. Ned turen. Jeg har ikke hørt det, men jeg hører, osen. Ok. Ja, det var noe kjent med riffet. Ja vel! Ja! Nja, nja, nja. Hva sier streamfolket? Blir jo bare bedre og bedre. Ja vel. Spider-Man. Quick event, spamfest. Det var Ubisoft. Ja, det var ikke så det. Det blir sent. Det var vel God of War og... Ja, God of War har vi sett før, så det var liksom ikke noe big surprise. Monstrønt er egentlig det største, synes jeg da. Men jeg tror de sparer seg, de har jo en experience I desember, og det der de annonserte et par ting, så de sparer seg nok til da. Ja. Rart, jeg aner ikke når noe av det her kommer. Det var jo nesten ingen dato av altså. Seg. Nei. Er det City sånn her? Hæ? Er det faktisk ferdig I City? Ja, ja, ja. Det var september dato på Destiny 2, men den var jo kjent fra før. Det visste jo fra før. Så... People are stunned. Han bare... Are we live? Alright, that was the PlayStation E3 showcase here in the Shrine Auditorium in downtown LA. Really spectacular showing here. I wish everyone could be here with us in the Shrine to have seen what we saw in the flesh. Sid Schumann. Sid Schumann. Big update on Spider-Man. Huge update on the chart of the Lost Legacy. God of War. A lot of huge updates on third-party titles as well, whether it was Call of Duty World War 2. Best gaming show was better than Bethesda. Destiny 2 getting a taste of the story and a whole lot more. We just wanted to thank everybody for joining us tonight. Nei, jeg føler Ubisoft og Microsoft har det faktisk ganske ålreit. Latin America and Canada. And thank you so much. Ja, Ubisoft var min favoritt. Ubisoft var bra. Helt klart. Ja vel, ja vel. Har vi noen flere streams igjen nå, gutta? Hva det her Nintendo. Siste vi... Men Nintendo I morgen. Da jeg på, sitter jeg på flyet. Jeg ikke hjemme ferdig på jobb. Direkt. Blir det dere to, gutta boys? Ja. Hvis det blir bare oss, så blir det en Nintendo Erect. Ayo. Nintendo Reach Around, faktisk. Ja, det du og Mats. Nintendo Trombone. Jeg kan gjøre sånn her. Stemmer det. Alright, jeg slår av her da, jeg skal I seng. Ja. Takk for følge.
Awesome. Hang- Hello.